I går kveld, når jeg kom fra jobb, så sto det en slede på tunet. Det var Troll som hadde sendt sleden sin til meg. Så nå jeg full av forventninger til å få prøvd den sleden her. Den ser helt fantastisk ut, så det her blir bra. Veldig mange fine finesser. Den virker veldig solid. Bremsa ser veldig bra ut. Solide pigger. Og som tar godt tak. Og så har vi den skutermatta I tillegg. Så det her ser veldig fint ut. Den har strikk som gjør at den lett også får opp igjen sånn. Leddene her ser solide ut og bra. De går fint, vandrer fint sideveis og gjør at sleden veldig fleksibel. Bunnplata flyter opp på det staget foran der. Når jeg svinger med den, så flyter den sideveis. Det gjør at du får lite belastning, eller du reduserer I hvert fall belastningen på sleden, når deler av den kan flyte sånn der. Pakksekken ser jo veldig godt tilpasset ut, og den har glidelås og borrelås, og gjør at det fint å lukke, og at den held seg nede. Hvis den glidelåsen skulle rykke, så det borrelås som held den her nedåt. Bak på sleden så det en ekstra bok. Der kan du sette kjølebeggen, eller andre ting, som du kan feste bakpå der. Kan det fungere som et sete å sitte på om du har behov for å sette deg ned. Den forsterket her med en trekant oppe I vinkelen. Som poppet fast. Nede så det den skrudd fast I skia med umbraco-bolt. Løsner på deg, og så det bare å tre hele den bak og ut. Så veldig lett å ta av og på etter behov. At du har festepunktet på trekket, trekkdraget, festet der bak, gjør jo at sleden blir mer lettere å styre. Mer styrbar når du får de punktene her, at det fleksibilitet, samtidig som at det festet sitter ganske langt bak under sleden da. Og det gjør at sleden vil være mer styrbar. Her draget festet bak på den bakerste bukken med en gummiforsterkning her. Ser veldig bra ut. Trekket har gummiforsterkning under og vanntett gjør at om det våt snø eller overvann, så blir ikke alt I sleden bløtt. Det en veldig fin finesse. Ja, det kjennes helt fantastisk ut. Den veldig styrbar altså. Og svinger veldig fint. Venstre! Ja, da jeg utrolig fornøyd med den nye sleden min. Den var slett kjempegod å kjøre. Og god å styre, den kassen bak, hemmer med ingenting, så det synes jeg var utrolig artig. Så det bare å ta kontakt med Troll for et godt tilbud på en god slede. Høyre!